Det må være lov å spørre hvorfor lyktes de så godt med å gjennomføre nettopp denne aksjonen. Vi vet jo at en tidligere aksjon med britiske ingeniørsoldater endte katastrofalt. I planene for deres aksjon så lå det faktisk ikke inne noen som helst retrett. De hadde på sett og vis en enveisbillett. De kunne knapt nok gå på ski. En av de store fordelene var at blant dem som gjennomfører aksjonen, så er det jo ikke mindre enn 6 personer som vi kan si har en tilknytning til Rjukan, kjenner Hardangervidda veldig godt. Og disse personene er jo Jens Anton Paulsson, Knut Haugland, Klaus Hellberg, Einar Skinnaland, Rolf Sørli, og jeg synes vi vel også skal ta med Knut Haukeli. Og Rolf Sørli, han var jo et nødvendig kontaktpunkt mot hjemmefronten og mot fabrikken på Vemork. Ikke bare kjenner de Rjukan og lokalbefolkningen, vet mye om hvem vi kan stole på, hvem vi kan ta kontakt med. De vet også mye om forhold internt i fabrikken og ved Møsvanndammen. De har mange fordeler i rekognosering for å få siste oppdatert kunnskap før de gjennomfører aksjonen. Og underveis så er det jo flere ganger nødvendig å improvisere. Ikke bare det at de møter en tjuvjeger inne på Hardangervidda. De møter ungdom på ei hytte. Det er det siste døgnet før de skal gjennomføre aksjonen. Etter planen så skulle de eliminere enhver mulighet for at noen kunne gi informasjon som kunne avsløre dem. De finner løsninger på dette igjen uten at det løsnes et skudd. Så har de også den bakgrunnen at de, flere av dem er speidere. De kan kart og kompass. De har hatt sine opplevelser med dårlig vær og storm på Hardangervidda, klarer å overleve under ganske ville forhold. Kulde, storm, dette skremmer dem ikke. Og det er absolutt en ubetinget fordel at de har slik kunnskap, for de lander jo også på feil sted når de slippes i fallskjerm. Men finner fram, og de må forlenge oppholdet. Det er også å improvisere. De hadde mat bare for et par uker, og det er snakk om måneder. Skyter regn, tar seg inn i hytter, finner måter å holde ut, og det er Jens Anton Paulsson på sitt aller beste. Hold on, skriver han. Hold on. Dette han lært i England. Hold ut. Det kan gå på moteløs og humøreløs. De vet jo ikke en gang når aksjonen skal gjennomføres, men de har beskjed. Dere er nødvendige for aksjonen. Dere må holde ut. Og med den bakgrunnen de har, så er dette altså mulig å få til mot ganske sterke odds.